ønsker det. Og jeg ser veldig mye sånn vestlandslefse. Jeg vet det. Til Marino Lyse. Snowboard eller skigreier. Det er sånn skigreier. Eller så kan du legge kortkutter. Eller så... Hæ? Nei, det er ikke hål da. Hæ? Ja. Det har du vel. Jeg fant de, og ikke sier han kanskje 3000 eller noe. Jo, jeg fant den, men den er på tilbud også. Jeg ser ikke det. Det er kanskje egentlig. Hvor mange koster den? Jeg kan jo bare gå inn på